da. Når han caller flop, så ja, han har en wide range for så vidt. Så jeg velger å by stort på turn for å prøve å få han til å folde en. Jeg tror han folder en han folder alle gutshots, han folder alle firer, han folder alle lave pocket pairs, han folder kanskje en åtter. Og jeg kan by river hvis han caller, men han folder altså, uten å tenke så mye over det. Her defender jeg dameknekt og kongeknekt. Jeg tror at eller, han har foldet til hvert eneste trebet. Mot mange motspillere ville det vært ville i hvert fall jeg trebet av begge hender for value, men siden hans calling range er har vist seg da at han er tightere enn mange sine andre sin, så velger jeg å bare calle her og slowplaye hendene mine, så kan jeg heller trebet av hender som knekt 8 og 7-8 og sånn som jeg har sett før, der det ikke gjør når man folder. Han c-bette S-konge knektbordet, som jeg vet ikke, jeg tror han også gjør med veldig stor del av rangen sin. Han sjekker kanskje bak en konge, en svak konge, et eller annet sånt nå. Jeg har et gutshot og et par, så jeg bare caller. Ingen vits å raise siden jeg har masse showdown value og sånne ting. På det andre bordet så c-bette han også. Han har c-bette 100% på begge bord til nå. Og i stedet for å gjøre som i stad med kongeknekt, der jeg caller et SI-bord, så velger jeg at tenker jeg at denne gangen når jeg har et gutshot, så er det et bra spot å putte litt press på han da. Så jeg velger å semi-bluff-check-reise av det bordet her, med planer om å by en del turns. Og han folder. På bordet til høyre så velger jeg river, og i ettertid så tror jeg egentlig dette er en check fold. Jeg velger bedt fordi jeg kan reppe et lavt flush draw eller I don't know, dame, bare en enkel dame float, et eller annet sånt nå. Og jeg tror at han kan calle meg med hendene som TT, knekt, X, et eller annet sånt nå. Men i ettertid så tror jeg egentlig dette bare er litt spewy og way too thin. Og at jeg ikke kommer til å få betalt der nesten noen gang av hender som jeg slår. Tanken min er at han kommer til å by sykt mange turns med både konger og S for å få betalt av draw og kunne sjekke bak. Men så det er ikke håpløst, men jeg tror det er fremdeles litt for tynt. Neste hånd så trebetta når jeg har 9-9. Superstandard å bare forbetta og få det på mot en fyr som trebetter 35%. Rangen hans er super vid, og du må gjøre et eller annet for å komme for å spiller tilbake mot han, og min det jeg pleier mot sånne folk er bare utvider min forbet value range ganske kraftig, og pluss at jeg utvider forbet rangen min i generelt, både med bluffer og med value hender, så da blir 9-9 ganske standard. Jeg tror 8-8 er sikkert den dårligste han jeg ville gjort det. Når han pusher, så er det bare snapcaller, og han pusher jo veldig light med kongedame. Nå treffer jeg dama, men det er noe greit nok, sånn så går. Damen, knekt 9, samme som i stad, har et gutshot, backdoor, flush draw, bare led ut. Selv om det hadde vært et greit spot for et check raise, siden han har c-betta så sykt ofte. Sju tre
Jeg byr flopp, mest for å kunne ta den ned. Han har ikke checkraise av flopp noe særlig og sånne ting. Når turen kommer en treer, så er det selvfølgelig bare å fortsette å by og regne med å bli callet ned ganske light, egentlig. Siden han har sett meg by akkurat samme floppen to ganger før. Esse på river, jeg vet ikke, gjør det blir litt vanskeligere å få betalt. Derfor så prøver jeg å polarisere rangen min mest mulig, altså ved å by veldig stort, sånn at hans øyne ikke ser ut som jeg kan ha en 10-er, men at jeg har et S, type som sånn nøtt flush-strå som traff et S på river eller et eller annet sånt nå. Eller air. Og jeg tror det er beste måten å få betalt på. Jeg tror ikke jeg liker et overbet, fordi det virker kanskje for sterkt. Jeg tror kanskje jeg vil gi meg litt mer respekt første gangen. Selv om jeg er usikker, men jeg velger å bette bare tett opp mot pot. For å få call fra en 8 eller en 10-er. Han callet etter ikke så veldig lenge å møkke med knekt 10. Så det funker i hvert fall etter planen. Nå som han har sett meg forbetta 9-9 for value, så gir meg det på en måte litt sånn, det gjør at jeg kan forbet bløffe han mye mer enn jeg kunne før, for nå vet han at jeg kan gjøre det super lett for light for value, og da blir det tyngre for han å pushe air over mine forbets. Så det er jo noe jeg forventer at han kommer til å gjøre. Men jeg vil ikke overgjøre det, så jeg får bet bluff ikke han med en gang. Her gir jeg opp med dame 6. Han har ikke foldet de floppene, den 8-10 floppen enda. Det er greit å gi opp noen ganger, i mine øyne. En annen ting er at han spiller veldig få hender ut av posisjon. Han trebet eller folder som regel. Mot spillere som gjør det, er ofte en justering en kan gjøre, og begynner min-racer, for å du kan spille flere potter, for du får bedre odds i posisjon, og at du tvinger han til å spille litt flere hender. Hvis han er ukomfortabel med å spille ut av posisjon, for eksempel. Det er derfor han folder så mye. De folder fremdeles ofte alt for mye når du begynner min-racer, så det er meget profitabelt. Men jeg valgte ikke å gjøre det i denne videoen her. Her, som i stad, så trebet jeg 8-7 denne gangen offsuit. Han har foldet masse, og forventer at det skal være profitabelt. Jeg kan si bøtter tørre bord, og forventer å ta den ned en del, og sånne ting. Ganske standard. Når han først caller, og floppen kommer dame knekt 9, så tror jeg at det bordet treffer rangen hans veldig hardt. Og jeg tror at å begynne å si bøtter her er å Ved å si dette her, så gjør jeg en situasjon som i utgangspunktet er veldig profitabel for meg, altså trebetting, siden han folder så ofte, til en uprofitabel situasjon ved at jeg skal begynne å spue i reisepotter. Så jeg enkelt og greit bare checkfolder, selv om jeg har et gutshot. Selv om det er ikke så mye verdt det til bademenn og sånne ting. Så jeg vil ikke begynne å gi bort for mye penger i reisepotter når det er så profitabelt å bare få han til fold da, sånn som han har gjort. Og han, som forventet, så byr han den floppen. Og jeg tror jeg hadde checket en ganske wide, ganske mange av mine hender der, og enten gått for et check call eller et check raise, med avhengig av hvor sterk hånden vi var.
Her flopper jeg nødt straight. Og han check raise flop. Jeg har sett han check raise en gang før. Jeg husker ikke helt hvordan bordet var. Jo, det var knekt 7x med et flush draw, og jeg hadde S10, som jeg ser beta. Jeg tror på dette bordet her, når han check raise, så har han veldig lite. Jeg tror han kan check raise bluffa dette bordet her ganske ofte.